Hallo og velkommen tilbake til stream. Jeg tror dere kan se meg. Det er lenge siden jeg har streamet. Skal vi se? Jo da, dere kan se meg. Jeg håper dere kan høre meg, og at dere har en fin dag. Dino Gamer er her. Hallo, velkommen skal du være. Håper du har det flott og fint og alt det der. Vi har det litt rart for tida, har vi ikke det? Ja, vi har det. Så først og fremst så kan jeg jo si at jeg har prøvd å holde mine sosiale medier og Discord min og videoene mine og sånn der koronafri, for å si det sånn. Jeg har ikke lyst til at det skal bli et tema på mine plattformer, kan man si det. Fordi at vi blir så dynga ned i informasjon og redsel og feil informasjon og for så vidt mye forskjellig. Så jeg tenker at vi prøver å holde det utenfor i dag. Til en viss grad, altså selvfølgelig. Det er jo umulig å holde det helt unna, tenker jeg. Men vi trenger ikke å sette her og snakke om det i evighet, da, rett og slett. Hører dere meg fint, forresten? Jeg skal bare... Mens vi venter på litt folk, så kan jeg også liksom dele på Instagram og sånn der, at jeg er live, tror dere ikke det? Det kan være greit. Skal vi se, hva er twitch.tv/misshildur90, ikke null spørsmålstegn. Sånn. Oh, det ble faktisk en link og greier. Oi, jeg trykket på min egen link. Det var ikke det jeg skulle gjøre. Jeg har liksom ikke skrevet rundt omkring at jeg skulle streame, bare fant ut etter at jeg har spist middag at hei, kanskje jeg skal streame. Ja! Det hørtes ut som en idé. Du hører meg fint? Det er bra. Vi får se. Jeg driver og starter opp laptopen min. I håp om at jeg kan liksom... følge med på chatten og sånn der etter hvert. Men frem til den er startet, fordi at den er supertregg, så setter vi bare og snakker litt skit, tenker jeg. Ja. Ja, jeg glemte smiley da på Facebook. Rekker jeg å... Ja da, ok, greit. Jeg rakk å fikse det. Vel, det er bra. Kan du ha Kahoot? Jeg vet ikke helt hva Kahoot er for noe. Er det en sånn chatteprogram? Eller noe i den duren? En sånn plass man kan snakke med folk på, ser det for meg. Sånn alla messenger, liksom. Men jeg har ærlig talt ikke peiling. Fordi at jeg er gammel kjerring som ikke har peiling på sånn. Det er en quiz-side. Hei, Marius! Hei, girl! Er du sikker på at jeg er jenta? Jeg vil mer kalle meg for en gammel dame, jeg, men den også. Hallo, Sanus Joyful! Eller hi, som du skriver. Velkommen skal du være. Skal jeg legge ut på Snap at jeg streamer? Jeg vet ikke. Er det noen som bruker Snap? Jeg har hørt at Snap er på vei ut. Er det sant? Jeg vet ikke. Jeg er gammel, så jeg føler liksom at jeg veldig ofte ikke får med meg trendene før de er sånn halvveis over. Og så får jeg ikke helt med meg. Når trendene faktisk er over, heller. Er lyden for høy? Lasse sier at jeg er ikke gammel. Jeg vet ikke helt, jeg føler meg gammel. Jeg runder 30 i år, liksom. Det er litt trist. Men det går bra. Jeg,
Jeg er ikke en av dem som liksom er sånn her, å nei, jeg har ikke utrettet noe av det livet mitt, og huff og huff, og så fælt, og bli gammel, og sånn her. Jeg har veldig lyst til å bli ferdig med utdannelsen min da, før jeg blir 30. Nå som jeg skal, så lenge ting ikke går til en viss plass i løpet av, ja, jeg vet ikke, de neste månedene. Hei, pizzagutt, woho til deg også. Du er da bare ungdommen ennå, Hilde. Å, takk, takk. Det var snilt av deg. Jeg forstår at jeg ikke er så gammel. Jeg bare liker å si det. Og liksom i dere gaming-verden, så begynner jeg liksom å føle at jeg er mye eldre enn de andre. Jeg driver og leter etter en lypsyl. Men alt jeg finner er sprittusjer. Det er det nærmeste jeg finner. Hem. Jeg har drevet å rydde denne, dere. Og da finner jeg ikke noen ting lenger. Så det er flott. Nå driver jeg å lete i skuffa og sånn her. Jeg fant den. Jeg er flink. Hallo, Sander. Velkommen skal du være. Håp du har det fint. Og alt er det der. Sikkert rydde vekk klepsylen. Jeg hadde faktisk det. Men jeg hadde lagt den i skuffa. Så det var ikke så langt unna. Skal vi se. Kjære laptop, er du ferdig med dette snart? Eller? Stakkars. Stakkars laptop. Den skulle ha vært reinstallert. Jeg må bare fikse diverse ting først. Før jeg eventuelt kan reinstallere alt. Sander sier alt er bra her enn der da. Her er alt egentlig ganske bra også. Jeg begynner å føle litt på den at jeg har behov for å være sosial. Det var i bunn og grunn derfor jeg fant ut at jeg skulle streame i dag. Bare for å få snakke litt skit. Jeg vet ikke. Jeg har ikke noe å snakke om heller. Det er en rare kombo. Jeg har lyst til å snakke, men har ikke noe å snakke om. Så derfor setter jeg bare å snakke tull. Hva dere har gjort de siste dagene da? Har dere gjort noe spennende, eller koselig, eller interessant, eller... jeg vet ikke. jeg gikk tom for ord. For, jeg vet ikke, hva jeg har gjort de siste dagene? Skrevet en del, og jeg har skrevet sånn 2000 ord på boka mi. Ryddet litt hus, tatt litt oppvask, vært kjedelig. Jeg har også glemt å vaske brillene mine, sant? Jeg har vært i brillebruker. Hva er det siste streamet? Vet ikke. Nei, jeg tror ikke det. Dette er litt uvant da, men... oh my god. Ser dere skjermen i brillene mine? Boka mi? Ja, jeg driver og jobber med bok. Jeg driver og skriver en fantasy-roman, kan man vel si. Så det er jo interessant. Åh, den knappen der kommer til å irritere meg i løpet av kvelden, mistenker jeg. Men den sånn. Nå ser du akkurat ut som en ekte lærer. Jeg vil heller si bibliotekar, men... jeg vet ikke. Jeg liker veldig godt brillene mine. Jeg kjøpte dem bare i sånn full fart, egentlig. Og så tenkte jeg, jeg kjøper det billigste de har. Fordi at jeg vet ikke helt hva jeg ville ha i et par briller. Jeg vet ikke om det synes, men de er litt blå. Sånn, ja, ikke sånn veldig skarp blå, men litt blå. Og jeg liker litt farger. Så jeg følte at det var greit. Og så, jeg vet ikke, jeg likte egentlig fasongen. Jeg føler det får ansiktet mitt til å se mindre ut. Jeg vet ikke. Er du en forfatter, eller bare sånn på fritid? Akkurat nå er det sånn på fritid. Men det har vært veldig kult å få til å ha det som i alle fall deltidsjobb. Jeg driver jo utdannet meg til å bli bibliotekar. Så jeg tenker at det har vært kult å ha det liksom sånn 50-50. Så jeg kunne vært på biblioteket 50% av arbeidstiden min, og så 50% har jeg brukt på liksom skrive bøker. Men du skal være heldig hvis du liksom klarer å tjene nok til å kunne leve i alle fall 50% av
bøkene dine, for å si det sånn, spesielt siden jeg skriver fantasy. Jeg skriver ikke barnebøker, jeg vil si 16 pluss, kanskje? Så, jeg vet ikke helt. Jeg tror ikke jeg blir å tjene de store summene på det. Men hvis jeg går i minus når boka kommer ut, for ja, jeg har lyst til å gi den ut. Jeg har lyst til å selv publisere den da, sånn at jeg har alle rettigheter og alt sånt der. men jeg skal selvfølgelig gå gjennom redaktør og sånt der type ting. Jeg blir jo betalt for redaktører og sånn, sånn at boka ikke bare lest av meg før den blir publisert, for da tror jeg ærlig talt at den har vært ganske ræva. Jeg vet ikke helt. Men, jeg vet ikke, vi får se. Jeg tenker litt sånn at jeg må bli ferdig med den først. Har jeg skrevet nærmere 40 000 ord på den. Har et mål om å bli ferdig med første utkastet i løpet av det her året. Har også en idé om å skrive en barnebok. Det har jeg også lyst til å gjøre i løpet av det her året. Men jeg tviler på at noe blir publisert i år. Fordi at ikke bare tar det lang tid å liksom gjøre ting så det er bra nok til å kunne publiseres, men også så koster det en god del. Så jeg vet ikke. Jeg leste gjennom noen sånne der kurs, og da mente de at man måtte ut med cirka 80 000 kroner for å gi ut boka si. Men når jeg liksom har lest gjennom kan man si hvordan de har lagt opp utgiftspostene, så er jeg ikke helt enig med alt der da. Så jeg tror jeg kunne ha fått det til litt billigere. Men ja, vi får se. Skal du skrive barnebok om steinene du har i hylla? Nei. Jeg skal skrive en julebok. det er en av ideene jeg har. Jeg har flere ideer. Jeg føler jeg må se ned, for da blir det ikke gjenskinn i brillene. Så jeg gjør sånn. Men jeg ser så snurt ut da. Jeg skal skrive en julebok, tenker jeg. For barn. Med litt sånn humor og ja, jeg vet ikke helt. Basert på en ting som skjedde i jula som nettopp var. Som gjorde at jeg liksom bare fikk en sånn liten gnist av en idé. Jo, det, så vi får se. Det var en gang et trollur. Jeg har også en idé til en bok om troll. Men jeg har lyst til å skrive, liksom, ha det som en skrekkbok da. Jeg vet ikke helt. Du ser bra ut med brillene. Ah, takk, Dino Gamer. Jeg vet ikke, jeg føler jeg passer det. Og jeg har, ærlig talt, jeg var faktisk ganske glad når jeg fant ut at jeg trengte briller. Fordi at jeg har ønsket meg briller siden barneskolen. Men så har jeg alltid hatt for bra syn. Og så nå som jeg begynner å bli gammel, da må jeg ha briller. Så ja. Som skikkelig sånn en bestemor. Eller jeg vet ikke. Kanskje ikke hørtes ut som en bestemor. Jeg tenkte jeg skulle spille City Skylines i dag. Vi kanskje bare skal starte. Jeg vet ikke. Jeg føler jeg har snakket veldig mye om bøker. Mangler bare spaserestokken nå, Hilde. Ja, jeg skulle ha hatt en spaserestokk. Det har vært koselig. Det er vel det neste jeg blir å ønske meg. Ikke egentlig. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg blir sikkert å trenge høreapparat før spaserestokk da. For jeg er født med faktisk ganske dårlig hørsel. Ikke dårlig nok til at jeg har trengt liksom hørselsapparat. Er det det heter? Jeg føler det er feil. Jeg vet ikke helt. Men ikke dårlig nok hørsel til at jeg liksom trenger noe form for apparat. Men hørselen blir jo dårligere desto gamlere du blir. Så ja, vi får se. Rett og slett. Jeg skulle sikkert ha sjekket hørselen min, for jeg mistenker at den har vært dårligere siden siste sjekken, som var i sånn, når jeg var 7 år eller noe.
quiz sier hva det egentlig står 14 dager igjen på den donasjonstingen. Det ikke så veldig lang tid, men det får gå. Skal vi se, det var City Skylines. Så jeg har spilt litt City Skylines siden siste streamet det, men jeg har ikke spilt på den byen vi startet på stream, selvfølgelig. For det har vært litt, litt dumt av meg, tenker jeg. Får vi se om spillet starter. Står det ikke 16? Det er kanskje 16. Jo, det er 16 det står. Jeg tenkte å si, kanskje jeg trenger briller. Jeg sa jeg 14? For jeg tror jeg så 16 i sted også. Men kanskje jeg er blind. Jeg vet ikke. Ok. Så jeg har laget med Rotdalen, som er ganske lik Smøla. Smøla ser vi ikke noe. Den bedre versjonen av Smøla heter den da. Rotdalen har jeg bare kalt for Hildheim før. Greit. Men her har jeg fått... Jeg vet ikke, har dere lyst til å se en sånn liten smakebit på Rotdalen før jeg starter med Smøla? Det er liksom det samme mappet da. Det tenkte jeg ikke på når jeg startet. Kanskje jeg trenger nye briller? Kanskje. Germanio, hallo! Velkommen skal du være. Håper du har det flott og alt dere der. Vi driver å spille City Skylines. Som du ser. Jeg har over til gammel og bruker briller. Det er vel egentlig det som er nytt med meg. Egentlig. Har ikke så mye mer å fortelle om. Og det er jo trist. Jeg vet ikke, mikrofonen. Jeg føler den er litt i veien, men jeg kan ikke ha den så mye mer lenger ned. Og det popfiltret mitt er så slappt at det henger og sleng. Så her er Rotdalen da, skal vi se. Her har vi Lillebyen. Her er det bare sånn... Jeg tenkte å si små hus, men det begynner å bli ganske store hus her. Her har vi søppelhølet. Her har vi Fredrikssons fabrikker. Hvis dere er gammel nok, så husker dere det. Her er Storbyen. Oi, oi, oi. Hvor nært kan vi... Oh, man kan zoome ganske nært, ja. Sant det. Og så her har vi bygda, da. Fordi at jeg har ordnet små båter. Jeg digger dem. Jeg elsker båter. Så jeg har laget liksom en sånn egen liten plass her, da. De har litt fabrikker og sin egen sånn søppelinntømning, egen gravplass. Tror de har skole, ja. Ja. En liten park og litt sånn der. Så det er fint. Her er det også, går det jo i ferge til. Så det er koselig. Så har jeg også kjøpt den her plassen, men ikke gjort noe med den ennå. Fredrikssons... du husker deg, Germanio. Så bra. Så ikke bare meg. Tror om det er noen som liksom kjører i det veien her og bare... nei. Nei. De er ikke dum nok til det. Det er bra. La oss gå og dra til Smør, da. Eller den bedre versjonen til Smør, da, heter den. Men jeg orker ikke skrive hele. Er det bare meg, eller er det ganske dårlig kvalitet på streamen? Nei, ok. Det er bare jeg som har satt den i dårlig kvalitet på laptopen. Greit. Ok. Så her har vi det vi har gjort så langt. Egentlig er det ganske likens layout som Rotdalen. Bare at her så har vi drevet på med vindkraft. Men, nå må jeg tenke. Hadde vi andre former for strøm? Coal. Vi har kull. Ok. Jeg fant også ut hvorfor vi ikke fikk ferga til å gå imellom her og der. Og det, jeg vil tro det er på grunn av det. Ser dere her, det jeg ville ikke ha sendt en ferge ned der, for å se det sånn. Så det er vel kanskje derfor. Det vi kan gjøre for å få det her til å funke, er kanskje om vi vil bygge en kanal gjennom der. Men jeg vet ikke om dere kanalene liksom er sånn at man kan kjøre båter gjennom. Jeg vet ikke.
Hallo Kenneth, og hallo Chris. Velkommen skal dere være. Håper dere har det fint og alt sånt der. Dino har skiftet Twitch-navn. Hva din favorittbok? Kenneth verdt for meg. Tusen hjertelig takk, Kenneth. Det var snilt av deg. Min favorittbok. Skal vi ta pause på alle? For jeg må tenke. Favorittbok. Altså, jeg jo veldig glad i Harry Potter bøkeren, for eksempel. Men det jo liksom serie. Ringenes Herre jeg veldig glad i. Har ikke lyd på hostvarslet. Men spillet hører dere, sant? Jeg vet ikke. Jeg ser så menn på folk som driver og søv. Var det her blob... Hadde vi ikke en scooter som heter Blobbæra eller noe sånt? Kanskje den var her? Vet ikke. Her? Nei, jeg vet ikke helt. Vi hadde også noe hus vi hadde gitt navn til. Jeg husker ikke helt lenger hvordan av dem det var. Så det er jo fint. Du har satt spillet på pause, så derfor hører vi... Ja, men jeg hører jo ting. Jeg hører jo masse lyd da. Hører bare meg. Det hørtes kjedelig ut. La oss sjekke. Det skal være lyd på, ja. Hørte dere intro? Hører dem så vidt? Det er kanskje at jeg har skrudd ned volumet da. Skal vi se... Min volym. Ok, jeg har skrudd det opp litt på OBS-tingen nå. Hører dere lyda nå? Følger han etter søppelbilen? Jeg har vært nysgjerrig. Tror de kommer seg ut ifra veien her til slutt? Nå ble det rødt. Ok, han følte ikke etter. Greit. Det er billyden. Stakkars politi, slit litt. Nå kom seg frem. Ok, så ettersom jeg har kjørt med en annen by, så er jeg litt usikker. Not con... Åja, ok, greit. Jeg gikk vis opp. Sit planning policies. Nye policies, nye veier. Kommer så, henger så langt etter at jeg får nye veier, liksom. Fire station, det er kjekk å ha. Hospital. Badebasseng. Ferry and bus exchange. Stopp. Det har ikke min egen by, faktisk. Oil power plant. Police headquarter. Ok. Unnskyld meg, jeg måtte bare hoste litt. Grønt. Søppel. Den er veldig, veldig... Vi trenger en recycling center. Fordi at da får vi resirkulert mer. Det har vært kjekt å ha. Sykehus og sånn. Vi har etter, vi skulle ha hatt noen... Nå må jeg tenke. Hvor er det vi lurer oss til å ha? Her, kanskje? Her? Her borti tror jeg kanskje er best, faktisk. Eller skal vi ha et sykehus? Se. For det strekker seg ganske langt, altså. Det er det små gaten, de irriterer meg. Så jeg bygger den her borti da.
Her var det et pittelite hus. Det har jeg egentlig ikke lyst til å ødelegge. Skal vi ta det her? Ja. Se hvor glad folk ble. Oh my god. Kjempeglad ble de. Og sikkert ikke så lurt å bare ploppe ut med penger, sant? Det er sånn jeg styrer denne byen. Vi skulle virkelig hatt en brannstasjon borti her også. Det har vi ikke helt råd til. Politi skulle også ha vært noe borti her, ja. Vi har to skoler. Community school og elementary school. Ok, vi har cemetery, så vi har en plass å legge de døde folkene. Vi har også high school. Public library. Ok. Buss. Å, det var det styret her. Har vi bare en busslinje? Det hørtes ikke helt bra ut. Hallo, Blue Dude. Velkommen skal du være. Kenneth har dårlige ører. Ok. Tips, fjern lyskryss. De skaper kø. Kan man fjerne bare lyskryssene? Er det lyskryss her langs sånn? Jeg må se. Ser ikke ut som det er det. Men sånn som her da? Hvordan gjør man det, tror du? Favorittboka til Dino er Dragon Ball bok nummer 1. Jeg har lest... jeg tror jeg har lest Dragon Ball. Den var ganske ok. Ikke helt min ting, men... ikke noe som var ræva, liksom. not connected. Ja, det er noe her bortpå, er det ikke det? For det var det vi plagdes med sist. Needs to be connected to lines. Jeg lurer på om vi må flytte den. Tingen er at vi har ikke noen linje akkurat nå. Trykk på gatenavn. Sånn som Katie Avenue. Follow. Adjust road. Priority road. Det gjorde ingenting. Vi kan gå så dypt inn i... Ok, det her visste meg ikke så mye. Her kan vi... Adjust roads, junctions... Aha! Kan man... Spørsmålet er liksom om det her bare skaper kaos og alle krasjer inn i hverandre. For det er det jeg ser for meg nå. Det kan bli morsomt. La oss se. Gud, hvordan... Hvorfor er alt kvitt? Ok, jeg vet ikke hva jeg gjorde, men jeg fiksa. Det ser jo faktisk ut som at folk klarer å oppføre seg. Kanskje det? En pop-up rett framfor chatten er jo veldig, veldig snedig da. Takk, kjære data. Det ser ganske greit ut her, altså. Skal vi gjøre det samme her borti? For her også brukte det å være kaos.
Okay, det er bare her det er lyskryss. Lyskryss inn her, det trenger det vel sikkert ikke å være. Litt usikker. Se hvordan det går. Mens vi venter på nok penger til å kunne gjøre noe. Not connected, ja. Kan vi ordne en sånn? Jeg er litt usikker. Er det her? Water structures. Det er det jeg lurer på. Kan man kjøre båter gjennom her? Data? Jo, bare hyggelig hilder. Ok, den skjønte jeg ikke helt. For å skjønne at vann liksom kan komme gjennom. Her! Står det jo, canals automatically creates pathways that ferries can use. Skal vi... Vi lagrer først i tilfelle vi fudger opp helt. Jeg stoler ikke nok på mine egenskaper. Slope too steep. Må jeg drive og liksom gjøre den flat da? For det... Jeg er litt bekymret. Men vi har lagret da, så det kan... Vi kan fikse det her hvis det blir krise. Ok. Space already occupied. Slope too steep. Space of... Er det... Hva det er på grunnen av det da, tror jeg? Kan jeg bulldoze det treene her? Jeg tror ikke det er på grunn av dem, men... High to high. Vel, vi har jo mer eller mindre skapet en slags... plass båtene kan fæle. Så gjør sånn. Tror du båtene synes det blir for... Jeg vet ikke. Vi bruker mye penger på det her da. Vi er snart blokk. Ok, jeg tror ikke båtene har så veldig løst ned her. Så, la oss load. For jeg har ikke lyst til å reparere det der. Ok. Der, nå har vi litt mer peng. Det vi kan gjøre, er at vi tar den veien her ned sånn. Hvilken type vei er det? Bare en sånn vanlig... Det er det. Ok, den døren. Sant det, vi har også kjøpt et område, for jeg trodde det var på grunn av at vi ikke eide denne områden. Så egentlig skulle vi ha laget en bru og begynt å bruke noe av det her. For jeg tenker, industrien kunne vi egentlig ha det her. For da kunne vi ha ordnet en hel stor by her. Sant? Det hadde vært fint. Vannet nedenfor ligger lengre ned enn den elva
ovenfor. Ja, jeg tror det derfor. Det som et sånn elvestry, liksom, sant? Så derfor ville jo ikke båtene fære gjennom der. Men jeg tenkte hvis man kunne lage en kanal hvor ting var litt mer kontrollert, at det, båten kanskje kunne komme gjennom da. Men så feil går det an å ta. Skal vi se. Space is already occupied. Er de full? Det er ikke noe her. Er det på grunn... Nei. Kan vi se da? Det kan jo ikke være på grunn av den her gule tingen. Er det for at veien ikke er nær? Det var ikke rett vei, var det det? Eller? Det har vært litt kut da, men altså... Hvis vi bare gjør sånn... Det er på grunn av at den står i vann, kanskje at den ser sånn ut? Muligens. For her får jeg lov. Jeg tror det faktisk er på grunn av de gule linjene. Så da må vi gjøre sånn. Ferry line. Kan man... Den. Ta den bort. Men den gule tingen er ennå. Skal vi se hvordan var det jeg fiksa det. Det var den her. Kan jeg slette den på noe vis? For jeg kan liksom lage flere. Kan kanskje bare bruke den. Selvfølgelig kan jeg bruke den. Ok. Tramp, tramp, tramp. Å, en smurf. Sånn. Nå vet du. Nå er den sånn her, ja! Men. Mine små testveia var litt i veia. Vi gjør sånn. Det var sikkert litt overkill, men ja. Hvis vi skal ha den... Der, kanskje? Vet ikke, vil den her stå at den ikke er connectet? Den ser liksom ut som at den er ok. Så jeg vet ikke helt. Tror dere det blir veien for veien? Helt sikkert. Neida. Det ble så bra at... Sånn. Vi trenger vann. Det skal vi nå få til å fikse. Ingen andre som trenger vann. Sakte, men sikkert så går det fremover. Oh yes. Det er sånn for gammelt folk, så. Vi... Her. Er det noen som trenger vann her? Ah, ikke se vi har... vi har akkurat sånn på kanten... Ok, det var outlet, water pumping station, vi setter opp en sånn, og
koble den til. Da skal vi ha litt mer vann. Vi trenger også surge, egentlig. Skal vi bruke penger på det? Vent. Jo da, jeg har puttet på rett. Her water pumping station. Her fisekua. Kan vi alle dager være som kom på det navnet? Jeg tror ikke det var mer, så. Det kanskje var Emma? Jeg vet ikke helt. Men ja. Jeg har også veldig lyst på en recycling center. Ting-tang. Den har plass der. Vi har råd til den. Og nå er vi nesten blakk. Hei, Tedro! Velkommen! Er det samme kartet som før? I alle fall er det her stream 2, og har jeg gått glipp av mye? Du har ikke gått glipp av så veldig mye. Jeg har flyttet fergegreia hit, og det er stream nummer 2. Så du har ikke gått glipp av så veldig mye. Vi har flyttet den dit. Vi har ordnet oss et sykehus. Veldig fint. Veldig flott. Og har vi gjort noe mer egentlig? Jeg tror ikke det. Vi er litt tregge. Vi planlegger å kanskje flytte industrien over hit. Vi får se. Det var Dino som sa ku. Og så ble det fisekua. Ok. Da vet vi det. Sånn vi lager flotte navn her i byen. Skal vi se båt. Pathway. Sånn. Den ser ut som den synes det her var flott nå, altså. Så det er bra. Skal vi se. Ferry line. Create a new line. Add stop. Altså, complete. Jeg vet ikke hvor mye vits det er egentlig akkurat nå, men jeg tenker at byen blir sikkert å utvide seg her etter hvert. Dessuten, jeg liker ferge. Jeg er virkelig en sånn båtperson. Kjem det ferge snart? Kjem det ferge? Vet ikke. Har vi gjort noe feil? Den skal være både natt og dag. Vet ikke. Vi må flytte på. Men det virker som at du likte deg så godt der. Not enough money. Det koster. Men det sto noe annet her. Unoccupied. Shoreline required. Ok, så vi må spare penger til å flytte den der da. For jeg vil ha en båt. Dermed basta. Bluedud fikser seg mat. Det går greit. Du går ikke glipp av så mye. Er det noe at vi må vente? Det koster ikke så mye mer enn det her gjorde det. Nå vet du. Men du vil liksom ikke... Det var så veldig behjelpelig. Skal vi bare plassere den her? Der. Sånn. Hvis det ikke funker nå, så hyler jeg. Bare så det er sagt. Den trenger både strøm og vann og litt forskjellig. Skal vi ploppe ned noen butikker her borte? Sånn at vi får strøm overalt. I stedet for å begynne å fekle der med strømproblem. For den har strøm, og den trenger strøm. Den har heller ikke nok vann. Nå da. Herlighet for et vær. Men det står også at den er... Og jeg har multiple problems. Ok, men jeg tror
Den får vi strøm snart. Skal vi bare speede opp? Så later vi som at vi ikke ser den der. Fryktelig til været, egentlig. Her begynner det å komme opp butikker i alle fall. Skal vi se hvordan det går med strømmen. Vi kan jo ploppe ned bare en sånn boink. Men med en gang det kommer noen butikker her, så blir det liksom ikke noe problem. Annet enn at den her kanskje påstår at den ikke er koblet til. Ok, så det er Fairy Pathways vi skal bruke. Den er jo... Må vi fjerne pathwayen? Jeg tror det. Jeg trenger kanskje ikke å fjerne alt da, men... Er den liksom... Så kobler vi til den. Sånn. Og så... Dit bort. Jeg ser en båt! Oh my... Det er to båter. Se på det her. Noe så magisk. De kjørte kanskje inn i hverandre, men... Det ignorerer vi bare. Skal vi se, Tedro sier, jeg må ha litt mat, men skal jeg ha rest av pizza, eller lage med egg og bacon smørbrød? Egg og bacon smørbrød hørtes faktisk ganske godt ut da. Jeg tok og steiket sånn skikkelig kjøttpøls i dag, og laget risotto, faktisk. Jeg bare fikk en idé når jeg dusjet. Kanskje jeg skal ha en risotto? Det hørtes ut som en... Smart idé. Galt. Håper de her får noe business da. Men etter hvert så får vi jo sånn store, sånn high density områder. Jeg tenker kanskje at vi skal ha det her sånn. Så kan vi ha litt sånn småhus her, litt småhus her, når vi har flyttet denne tullingplassen min dit bort. Så litt mer småhus her sånn. Ja, jeg tror det blir fint. Vi kunne også bygge noe på den siden, men det er mye jobb. Det krever en del. Koster mye. Orker ikke. De trenger... Ja, ok, du fikk folk. Greit. Vi trenger mer industri, egentlig. Jeg liker at jeg bare ordner en sånn firkant her. Det er sikkert for at jeg skulle ordne flere veier her etter hvert. Og til og med spart plass her. Greit. Enveiskjørt, ja. Jeg vil tro det er den veien. Bjong, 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 bjong. Oi. Jeg er mest da. Hvor var han? Blir det rett? Sånn. Var det rett type vei, da? Tror du det? Vi satser på det. Sånn. Da vil vi også ha mer butikker. Vi har plass til en butikk til her borte. Så vi gjør ikke sånn, men... Sånn. For den bør ikke være langs veiene, sånn som jeg har skjønt det. Her kan vi også lage en butikk, i alle fall. Sen tror jeg full av risotto. Jeg skal ordne i butikken, tenkte jeg å si, av en eller annen grunn. Men, ja. Hva har jeg tenkt her da? Når det kommer til veier? For her er det ikke enveis kjørt. Nei.
Det var noen som nøys. Her har jeg liksom ikke kjørt veien helt igjennom. Sånn at alt skal gå enten her eller der. Jeg vet ikke om det er smart, men det ser ut som det går greit. Men her har jeg liksom tatt veien nedover, sånn. Og det er også toveiskjørt. Ja. Jeg trodde det hadde vært mer enveiskjørte veier her. Hæ. Ja. Skal vi først og fremst se... Oi, vi har ganske mye penger. Hvordan har vi klart det? Det er for at jeg har suttet her og jobbet så lenge at det liksom... Vi har spart en del. Jeg vet ikke. Kan vi ta veien... Sånn. Og så tar vi sånn. Og så kan vi ha... H, faktisk. Vi kan også ha en vei... Her. Ja. For da kan vi ha en sti som går her, sånn. Jeg liker sti, ja. Gravel path, eller pavement. Vi tar pavement. Sånn. Den ødela litt for, vei, for husene, jeg tenker meg om. Den skulle ikke være så skjev. Sorry, dere som går her. Bare ignorer meg. Hvorfor vil ikke du den, da? Så... Hva sier jeg sånn? Ja. Det har vært bedre. Og da vil vi ha mer vanlig hus. Så der. Egentlig kan vi bare putte på malespann og bare ha grønnhus her. Skal vi ha flere butikker her, kanskje? Jeg tror det kan være lurt. Litt sånn. Ikke en handelsgate direkte, men vi skal jo ha en sånn stor plass for handling her borte etter hvert. Men frem til da, så må vi ha noe. takk, Tedro, for at du sier prosit til han som nøys. han nys som en... et monster, tenkte jeg å si. Det var kanskje ikke snilt. Hvorfor? Var det ikke huset her? Sånn. Er det noen andre plasser? Vi kan egentlig ordne stia her. Kan vi ikke da? Ellers vi har litt svung på dem. Ok. Hvorfor vil du ikke bøye det sånn som jeg vil at du skal bøye? Hvis vi tar sånn. Og jeg skulle liksom tro at det her gikk. Hvis jeg gjør sånn da? Haha! Jeg har mestret ting, ser vi. Det ble ikke helt sånn som jeg ville, da. Og da må jeg fjerne den. For at jeg tror ikke jeg kan liksom... fikse den. Sånn. Oi. Det er ikke så enkelt å liksom treffe på. Akkurat det man vil, liksom. Sånn. For
For da er det litt enklere for folk å gå. Logisk nok. Ja. Er det brannstasjon? Kanskje? Muligens? Så er Nestry fulle tilbake med mat og greier. Jeg har te her. Jeg har også sånn D-vitamin-drekka. Kald te. Godt. Tror hvis vi ordner en sånn kjempelang sti, det var litt morsomt å prøve det, herifra til dit, og sett om det er noen som faktisk går dit, eller herifra og dit sånn. Det har vært et artig eksperiment, men jeg vet ikke, skal vi tulle med pengene våre? Kanskje ikke. Ok, så helse trenger de ikke noe mer til. Brannsikkerhet er ganske ræv, egentlig. Så det blir helt bort til en plass, altså. Hvis vi har dem her borte, så vil det meste være grønt. Tar vi det på her siden, så vil noe være... Ja. Det var så mange søte små hus, jeg vet ikke om jeg har lyst til å... Vi tar sånn. Her er liksom sånn ett eller to små hus her. Sånn, sakte, men sikkert... Oi, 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 de oppgraderer. Oi, oi, oi. De har vært skikkelig glad. Politi. Vi har en politistasjon. De driver å oppgradere. Har et hjerte til å liksom fjerne dem. La oss ta den. Sånn. Åh, hør på alle dere som oppgraderer. Har ikke råd til brus. Det var jo kjedelig da, men jeg har ikke noe brus jeg heller. Snus. Jeg har kulsyrevann da, så jeg kan bruke det. Skola. Her er det mye rødt. For vi har vel ei elementary. Nei, hva er det vi har her da? Det er den. Vi har community. Det er det samme som elementary. Ikke samme, men ja. Jeg tror det her er high school, er ikke? Nei. Public, nei. Men det hadde vi jo her borte. Her er en high school. Hva som var her borte da? Elementary. Ok, greit. Det er mange som driver å oppgradere nå. Jeg liker det, lydene. Jeg liker også de pittesmå husene her. Det spesielt det her, det var fint. Jeg likte det. Vi tar og gjør det historisk, tror jeg. For det var et fint lite hus. Oh yes, jeg likte det. Det minnet meg litt om et hus jeg bodde i når jeg gikk på videregående, faktisk. Skal vi se. Men. Så vi har ganske mye rødt når det kommer til skole. I alle fall high school. Elementary. Her er det ganske ræv. Hvis vi plasserer en her da. Det ser ganske greit ut, for her er det også litt sånn røde hus. Hvis vi plasserer... For det er ikke en plass jeg kan liksom plassere. Så jeg får ordnet for begge, på et vis. Men her er det helt rødt. Så
Så tenker jeg der... Ja, det er jo noen borti her også som blir grønn nå, da. Så det er bra. Men... Ja, det var library. Det bryr vi oss ikke om. Hvis du ordner bussrute til en skole da, fra de røde husene. Kanskje det er noe... Men det var high school jeg tenkte på nå. Her var det kjempe masse rødt. Jeg skulle ønske det var en måte å liksom kunne ordne på all, men la oss se. Det er mange som blir glad i alle fall. La oss se på fargen på husene om det de speeder opp litt. Flere som oppgraderer, ser jeg. De høres noe glad ut i alle fall. Jeg liker de folka som er ute og løper hjemme i regnet. Ja, de er koselige. Skal vi se på folkene? De springer ikke så hardt da. Jo, de er faktisk ganske raske. Har det ikke så travelket. Har det ganske fint. Her er high school. Jeg vil si det huset her. Eller huset her. Dere spiller her er ganske fint. Har vi to high schooler at med kraner? Jeg er flink. Jeg er veldig flink. Å, herregud. Drikker jeg egentlig for lite av det? Det er veldig lurt å drekke vann, da. Hvorfor alle dager har jeg puttet to high school rett at med kraner? Ok, la oss se på det skoletingen igjen. For nå kan vi ikke plassere noen ting, da, men... For hvis vi har plassert den her, for eksempel, i stedet. For den. Når den er her bortpå. Det er ikke der. Så egentlig er det kanskje her som er lurest. Eller har vi en high school der også? Ser ikke sånn ut. Det ser ut som vi har to her. Kanskje er det her som er tingen. Jeg tror vi gjør det. De ble veldig røde da. Men... sånn. For da vil det jo bli litt likere. Da har vi en der og en der. Elementary school, det er noe rødt der nå, men det går greit. Så vet jeg ikke, vi kan ordne med bussrute og sånn, vi har bare en. Og den er egentlig fryktelig dårlig. Oh. La oss pause litt. Sewage is backing up. Vi har råd til en sånn eko-vennlig en også. Sånn. Funker det? Der, nå er den. Der, ja. Ok. Jeg var litt bekymret der. Hva var det jeg holdt på med? Vi så på skole. Jo, buss var det. For vi har en busslinje, og den er ærlig talt ganske rotnått. På min andre verden, tenkte jeg å si, min andre by, så har jeg
en buss, tror jeg, som går gjennom masse små gater og stopper her. Og så har vi en som går videre, sånn ekspress inn hit, som går rundt der og så tilbake igjen. Kanskje vi skal ha noe sånt? Hei, Fubar! God dag og velkommen! Det var firkantet. Jeg leker Minecraft, det minste. Det er enda mer firkantet. om jeg har spilt det her mye? For 5 år siden så spilte jeg her en god del timer. Mens jeg satt og snakket med folk i Sioko. Nå har jeg nettopp tatt det opp igjen. Dette er andre streamen fra denne byen. Og så har jeg en annen by i tillegg. Så jeg vet ikke, jeg er ikke noe ekspert. Her tror jeg noe... her har vi 2 døde personer som venter på å bli hentet. Det er jo trivelig. Jeg har ordnet med ferge da. Det er fint. Oh my god, det er... Det er en død båt her. Det har jeg ikke sett før. Var den der når vi begynte? Du kom bare for å slippe ut noen spydigheter. Det går bra. Det går bra, Fubar. Jeg er glad i det, lel. Selv om du er en... Jeg kan ikke si noe stygt på stream. derfor det var litt fraværende innimellom. Ja, det er sant det. Den har alltid vært der, den båten. Hvordan har jeg ikke sett den tidligere? Jeg tror jeg må være blind. Men se om det er flere båter. Ser ikke sånn ut. Her skulle det være noen sånne her skipsvrak. Det har vært kult. Men ja. Skal vi fokusere på å gjøre byen vår bedre? Her er noen, for eksempel, som trenger strøm. Så det er jo litt bekymringsverdig. Advanced, det var dem som kunne gi vannet, var det ikke det? 2, 1, 5. Her borte kan de produsere en del. 10. For her oppe i elva, 8. Litt forskjellig. Her var det i alle fall litt noe bra. Vanlig vindmølle. Jeg tror her oppe kan vi få til 8. Logisk nok. Vi har jo et helt hav her borte da. Shit. 20. Er det det vi skal gå for, kanskje? De sier jo at... vindkraft liksom i havet er mer miljøvennlig enn på land, så jeg vet ikke helt. Det er så fancy ut da. Den båten sankes da, det var ferja di. Jeg vet ikke om jeg tror på deg, Tedro, eller ikke. Jeg vet ikke. For en av dere sier at han har lugget der hele tiden. Jeg vet ikke. kan vi sette sånn vann... Sånn se, de er annerledes når de er på havet. Tror jeg i alle fall. Kjenner en båt. Ok. Hei. Blackout again. Ja, jeg jobber med saken, ok? Jeg ble bare distrahert av en stor båt som bare kom og... plaga meg. Ok. Strøm. Sånn. Det ble litt likere. Er ikke du nært nok? Selvfølgelig er du ikke nært nok. Sånn tull. Vet du hva vi gjør? Vi... putte enda en sånn. Det bør nå funke. Der. Det er den jo i gang. Se hvor søt de er. Bare snurre og snurre.
Ja. Veldig koselig. Den har ligget der hele tiden, men mistenker at det var den gamle båten til kaptein Tedro. Uff da. Er den en så dårlig kaptein? Det er jo ikke noe bra. Huff og huff. Ok da, så... Nå er jeg litt usikker hva vi egentlig skal gjøre. Vet ikke hvorfor... Jeg tenkte at det var en gris først. Har jeg spilt for mye i Minecraft? Jeg tenkte at det var en gris. Sånn sett langt bort ifra. Jeg vet ikke. Men vi trenger mer... industri. Vi har ikke så mye penger heller, så vi kan liksom ikke begynne med den der... planen vår om å ta den en annen plass heller. Vi gjør sånn. Og så. Pjoing! Så var det det her da. Hva vi skal gjøre med den? Fordi at det blir ikke så mye industri der. Jeg vet ikke helt. Det vi kunne gjort er liksom å bygge en sti, men... Jeg vet ikke. Skal vi prøve å bygge en sti herifra til dit? Bare for å se. Vi tar det billigste da. For den er nok veldig midlertidig. Tror dere det har vært for langt unna veien? Det er litt sånn vanskelig å si, liksom. Der. Sånn. Jeg er veldig spent. Blir det å gå noen folk her? Alle sammen bare går forbi henne og bare, nei. Nei. Jeg er ikke verdt det. Alt for langt å gå. Ingen her borte heller. Alle bare kjører forbi. Trist. Eller jeg er sjokkert. Akkurat. Åh, herregud. Ja, ja. Det var et forsøk. Hva var det der du parkert? Ja. Lag en enveis kjørt vei dit, da vel. Hit? Dit? Hvor? Enveis kjørt hvor? Jeg vet ikke. Skal vi se, da. Vi er ganske nært å bli en big town. Det vi også kan gjøre, hvordan var det jeg gjorde her? Paint District. Vi må ha ett distrikt her. Sånn. Hvor er industri? Magnolia Hills. Det var litt... litt for fint for den plassen der. Men så har vi den her. Som farge og selvfølgelig en del av. Farge er viktig, ok? Jeg liker farge. Sånn. Grove Square. Og så har vi den her. Jeg vet ikke. Skal dette være sitt eget lille område? Hickory Hills. Så har vi der... de her borte. De kan jo få et navn. Crescent District. Jeg vet ikke. Omega hamstra dopapir? Nei. Jeg har nok dopapir fra før av. Jeg trenger ikke å lage noe fort av dopapir med det første, liksom. Skal vi se om det er noen som går her nå? Nå når det er kveld. Ser dårlig ut. Alt for langt å gå, sier de. Hyfta. Men det var det bussruten. For jeg vil ha en buss. Vet ikke helt om det er... Kanskje det er lurest å ha det her borte? Ja.
For hvis vi skal ha en liksom sånn bussentral, eller hva man kan si. Om man har en buss som bare går herifra og dit, for eksempel. Og så har vi noen som går i noen små gater, blop, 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 blop. Og så møtes vi der. For her er det mye butikker og sånn. Vindmøllene må, ja, de må bli sitt eget distrikt, det er sant. Så jeg gjør sånn. Den trenger liksom ikke noe flere stopp, men den kan stoppe der. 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 Og så complete. Jeg synes det var greit. La oss ordne vindmøllene i sin egen lille distrikt. Sånn. Er midt i distrikt. Midt i distriktet. Ja. Men ja, buss. Her er noen som driver oppgraderer noe på grunn av bussen, tror jeg. Så det er jo fint. Det er den. Den kan ha grønn. Det har vært fint. Det har vært veldig fint. Jeg liker det. Skal vi se, og så må vi ha et... Vi må ha noen busser som kjører her, sånn. Jeg tenker jo, dem som er her kan jo gå til bussen, men hvis vi har en som begynner der, og så går sånn. Og så er spørsmålet om de skal gå hit. Ja, det er en vest skjørt. Her er det ikke det. Eller nei, det er det ikke. Ja, søren. De veiene her er jo som blindveier. Så ta det med ro, jeg skal... I will fix. Vi stopper der i stedet. Dere døde ikke å gå litt, liksom. Det jeg tenker. For her er også en sånn... blindvei, men det tror jeg bare for at den ville snu. Kanskje jeg egentlig skulle ha hatt den gående herifra, når jeg tenker meg om. Det var kanskje dumt av meg. Kan jeg kansellere? Ok, ta det med ro. Jeg skjønner at dere er sur nå, men... hvis jeg har en her... Og så en stopp der. Så en stopp der. Stopp der. Og så en stopp der. Der, og så... dit. Og så complete. Jeg liker ikke at alle sammen skal være blå. Så vi gjør den oransje. Why must there be so many? Hvorfor klager du på at vi ordner busser? Kjære noen. Det er ikke logisk. Den første linja vet jeg ikke. Om den liksom er så veldig nyttig. Brenner Magnolia Hills. Uff da. Nei, men det ser ut som folk, de har ikke nok ansatte. Eller fikk de tydeligvis folk. 10 jobber tilgjengelig. 11 jobber. Ok, så de trenger folk. Vi har ikke så veldig stort behov for boplasser, da. Vi har liksom mer behov for mer sånn her. Her brønte de sted. Den forsvann. Ok, greit. Jeg har veldig lyst til å begynne her bortpå.
vi har en god del penger nå. Så vi kan egentlig begynne med det. Da må vi pause litt. Og så må vi se om vi har en sånn dong... Jo da, vi har en dongel. La oss bare se hvor... Hvordan var det snudd på den? Sånn var det. Du trenger ganske stor plass, du. Og utenfor der kan vi egentlig ikke bygge. Det er litt sånn upraktisk plassering, egentlig, der veien her, men... Så vi plasserer den der, cirka. Og jeg angrer meg allerede. Jeg er litt bekymret. Åh, det er en pølsebil. Ok. Er det noe... For hvis jeg holder inn den... Var det ikke noen måte man kunne liksom... Det gjorde ikke den. Det var noen måte man kunne snu dem litt mer... Den bare ploppa inn der, liksom. Hvis jeg holder inn den, og så... Sånn. La oss ploppe den ned før det ble tullet. Sånn. Ok, anyways, shirt. Hvor mange... Tre? Er det den... Highway, er det ikke det? Kanskje de automatisk er... Det så jo pitteliten ut, det er ikke den. Ok, det der så fryktelig ut. Det kommer til å gi meg noen slags form for OCD, tror jeg. Men det går bra. Oi, la oss... Jeg husker ikke hvordan jeg snur ting, så bare... Sånn. Oi. Dere så ikke det. Skal vi se hva de bilene her gjør da, noe som de kjører ut før. Ja, de bare jevner seg ut, liksom, og bare svinger inn. Greit. Interessant. De fortsetter livet sitt som før. Det er jo fint. Se på den her da. Den ser fancy ut. Tingen er at vi har ikke egentlig noe behov for noe sånt. Vi vil bare ha en liten runding. Sånn, egentlig ikke fast i noen av de her. Kan vi... Så bare gjør sånn. Sånn. Og så tar vi bort dem. Og så finner vi mer highway. Den skal være den veien. Den skal være den veien. Se her, ja. Det ser ut som en... creeper. Imponerende at det kjører traktorer på motorveien. Ja, egentlig, de er ganske raske også. Men ja, jeg har veldig lyst til å ordne en sånn creeper ansikt inni her. Jeg vet ikke helt... Vi kan gjøre det med tre. Eller buske. Og da må vi fjerne noe av busken som er fra før av. Jeg vet, dette er veldig bortkastet penger. Men jeg fikk et ønske. Oi, den var veldig liten.
La oss pause. Husk å fjerne lyskryssene. Ja, det skal jeg gjøre. Jeg skal bare lage en creeper først. Jeg kan ikke love at jeg får dette. Arge, det ser ikke helt ut som en creeper munn. Jeg liker at øynene bare er sånn to små prekker, da. Men... sånn. Jeg vet det har vært veldig vakkert. Hvorfor er det et blått tre? Eik. Det var steina og... Ja, det var dem der, ja. Stie. Ok. Så det jeg tenker litt på er egentlig at vi kanskje skulle ha en vei som går herifra. Det er kanskje en dum idé. Jeg er litt usikker. For hvis ikke, så må de liksom kjøre hele veien rundt der og sånn. Jeg vet ikke. Vi må i alle fall ha... Jeg prøver å tenke. Det skulle ha vært et sånn... Jeg tror ikke det er, men det skulle ha vært et sånn planleggingsverktøy, så du kunne ha tegnet opp hvor veien skulle ha gått og sånn. Det har gjort ting så mye enklere. Jeg lurer på om det skal gå en... Nei, men highway er enveis kjørt. Så det var ikke en god idé. Hvis vi har en vei som går, litt sånn her sånn, og så har vi ett område på hver side til den veien, som er enveis kjørt. Kanskje? Muligens? Jeg vet ikke. Jeg tror vi gjør det. Vi trekker tre, gjør vi det. Kan vi oppgradere liksom den her? Oh my god. Vel, det her kan skape masse kaos. Mistenker jeg? Nei, sikkert ikke. Det går så bra. Men, ok. Så det jeg tenker da, at jeg har en vei. Som går... Jeg skulle ha litt... Ja, noe sånn. Og så videre ned hit. Får jeg ikke lov til å... Noe sånn? Og så har vi liksom en V-skjørt, sånn. Pjum. Og så har vi masse industri imellom. Gangbro, det kunne vi ha hatt. Jeg tenkte litt på liksom å ha en bilbro også, men det er kanskje en dårlig idé. Jeg tror kanskje det. Jeg er litt usikker. Jeg liker det treet som er mett imellom her da. Det ser ut som
brösthår eller något. Men hvis jeg lager liksom en vei sånn, så kan jeg jo, ja, jeg tror den blir ikke, alle veiene blir til å koble på her liksom. Det blir alt for masse trafikk inn og ut. De bør ha, jeg vet ikke om de bør kjøre hele veien rundt da. Jo, det blir kaos. En rundkjøring må være enveiskjørt. Kanskje. Hvis jeg gjør sånn da. Sånn. Jeg liker ikke helt at rundingen ikke er helt rund da, men den også. Prøv liksom å planlegge. Det er ikke så enkelt. Det har vært litt for nært. Hvis vi nå tar, det har vært ganske greit. Og så tar vi den. Og jeg vil ikke at den skal gå så mye nærmere, liksom. Jeg vil bare, hvis vi tar på den da. Da blir den litt mer sånn slak, så vi må ha en. Oi da. Noe sånn, kanskje? Distance too short. Hvorfor? Og der kommer det å plage meg. Men, kan vi ha en rak en? Haha! Det blir sikkert kaos, er det så det er sagt. Uff. Hva er det her? Road tools. Ah, tollbud, ja. Ok. Men, det var ikke det vi holdt på med. Det var den veien vi ordnet, sant? Fordi her kan jo da ikke være enveiskjørt, men vi bør ha en enveiskjørt inn her, tror jeg. Sånn at de som holder på her ikke må liksom kjøre helt dit for å fare rundt. Jeg vet ikke om det er lurt. Vi får se. Og så her har vi sånn toveiskjørte da, men som ikke går inn på denne veien. Og så har vi en her. Not enough money. Ok, vi har vi har brukt så mye peng. Herlighet. Ok, men det her slags start. Ja. Ja. Så vi får bare satse på å få litt mer peng. Til kort. Jeg får liksom varsel på meldinger inne på Twitch. Og så ser det ut som at de er ny. Men jeg vet at jeg har fått dem for lenge siden. Så det er jo irriterende. Lag en enveiskjørt
inn på midten også. Inn på midten. Den her du tenker på? Du, det kunne ha vært smart. At den her... Skal vi se, la oss finne frem det veigreia. At den her veien bare er den veien. Sant? Det var egentlig ikke så dumt. Spørsmålet er hvis vi oppgraderer noe. Hva er det som? Ok, det her var litt tungvint. Sånn. For jeg tenker ikke å ha noe langs denne veien uansett. Når jeg har råd til det. Vel, jeg hadde råd til det. Jeg håper det var det du mente. Så det er sånn. Her er det en forlatt bygning. Det er vi sånn. Ui! Så blir naboene så glad. Ellers ser det ut som at det går greit her. Det er søppelsituasjonen vår. Men har vi recycling centers? Det ser jo sånn ut. Hvorfor er den på rødt? Vi produserer mer søppel enn det vi har capacity til. For jeg har veldig lyst på en sånn her, fordi at da kan vi få strøm til søppelene våre. Akkurat sånn svenskene. Hva er det her? Floating garbage collector. Åh! Kult! Det er en stund til da. Men den her kan vi få ganske snart. Oi, jeg trykk kanskje feil. Det var jeg skulle trykke. Også godt at. Tror dere det er noen som går på stien min i dag da? Det ser dårlig ut. Trafikkorke? Nei. Det er ganske mye trafikk her da, men... ser liksom ut som at de klarer seg ganske greit. Ja. Det blir ikke så lange køer liksom. Så ja. Og inni her. Det er en del trafikk, men det går bra. Her, langs her så ser det verre ut enn det er, bare for at det er så mange biler som er parkert her. Her er en grønn buss. Skal vi sjekke litt hvor mange som bruker bussene våre, da? Den oransje er det veldig mange som bruker. Det er den som går litt rundt omkring. Så det er bra. Den på båten vår. 23 passasjerer. Det er ikke så mange, men det går bra. Ettersom jeg er veldig glad i den her, så skal den være rosa. Jeg synes det er passende. Båten ble rosa. Herregud. Se hvor søt de er. De får å plaske rundt. Oh my god. Skal vi prøve... Hva er den her? Cinematic camera. Oh my god. Se på det her. Det ser fryktelig ut. Alle fabrikkene bare
grått og trist. Det var en måte å se båtene på. Sjekk på trafikkkartet. Det kunne jeg gjort. Hvorfor er det her vinkelen vi får se på ting? Oi, oi, oi. Ja, kjempefin vei. Oi. Det var veldig spennende. Kommer det en båt snart? Bare susende. Oh, der kommer den. Den var søt da. Er det på grunn av min vinkel at den er sånn, eller hvis jeg liksom zoomer inn, for eksempel, og sånn, hvis jeg da tar jeg cinematic, jeg vet ikke om det har vært noe bedre, for å være helt ærlig, men ja, trivelig. Vei. Det er ikke så interessant å se på veiene, liksom. Jeg har lyst til å se på husene, nei. Jeg vet ikke. Det er kanskje ikke så mye annet å se på. Det er kanskje litt mer spennende på dagtid. Men, ok, vi følger tydeligvis bussen, for det snudde seg. Men jeg synes også det her er veldig pent, eller hva man kan si. Men det skulle ha vært mer zoomet inn og blitt mer sånn logisk, det cinematikere. Sånn som det her. Det er liksom, oi, så spennende. Vi følger etter en bil som kjører langs en vei. Og kjørte den under en vei. Så det er litt... det går noen personer der. Ja, ok, rett. Jeg har hatt litt morsomt. Jeg liker det stian her da. Jeg vet ikke helt om det er som... Jo, det er folk som bruker dem. For det vil jo gjøre det litt enklere for dem å gå, i stedet for å måtte ta bil. Jeg vet ikke helt. Ja, det her er det problemhuset vårt. Jeg husker det her. Ser dere det? Det er ikke tilknyttet av veien. De har... Det er hele en person som bor der. Nei, vet du? Jeg tror det stod en av en, men det var, ja. Det bor en unge, en teen, en young adult og to voksne her. Tingen er at de har masse søppel, og de føler seg ikke trygg. De er heller ikke tilknyttende vei, så det er liksom, ja, alle dager. Skal vi se? Det er litt usikker på om vi skal fortsette med veien, eller om vi skal ordne til strøm dit. For strømmen er jo ikke så vanskelig, for hvis vi begynner her, så tar vi bare den der blink. Vann. Da kan vi ta herifra. Og bare dra den hit bort, tenker jeg. Det ser greit ut. Water tower. Ok. Og så må vi jo fullføre denne veien, for ellers så kan vi ikke begynne på denne plassen. Louis nok. Jeg vil ikke oppgradere veien. Jeg vil ha en rak vegg. Ja da, det ser greit ut. Skal vi begynne sånn? Jeg tror ikke vi trenger en 6-lane road her inne, eller noe sånt. Spørsmålet er, skal vi ha bygninger her? Det kan vi for så vidt. Oh no. Må alt være skjevt. Oh no. Jeg kommer til å få store problem. Den gikk an, men
Det er en helt annen farge. Åh, det kommer til å plage meg. Kanskje er det en måte å fikse det på, men vet ikke. La oss pause spillet, ettersom vi ikke følger med. For det der var... Var det en high... Nei, det er ikke en highway. Det er en six lane road. Ja, det var den, ja. Ok, la oss se. Bare ignorer meg, jeg bare rager litt. Det er veldig irriterende, så alle veitypene har forskjellige farger på lysene. Det skulle ha vært en måte å kunne ha bestemt hvordan farge de skulle ha hatt. Sånn at de for eksempel kunne ha vært rosa, eller... Jeg vet ikke. Det der så veldig... Ja, ikke helt greit ut, men... Greit nok. Det her ser fryktelig ut. Åh, jeg får så OCD. Kanskje vi egentlig bare skulle ha beineveier, jeg vet ikke. Men alt kan ikke være rakt her i livet. Her, så vi tar bare en vei. Det blir veldig lite effektivt da, så vi tar en vei sånn. Pjuing! Hva om vi bare tar... Jeg er litt usikker, la oss se. Oda. Det her ser fryktelig ut. Ærlig talt. Men det blir vel... Likere etter hvert. Strøm. Skal vi ha bygninger langs den her? Jeg tror det. Så hvis vi bare plasserer sånn. Og så tror jeg ærlig talt vi kan trenge mer strøm. Det kan ganske nært gå ned. Sånn. Ja. Den veien der. Skal vi fullføre den? Kanskje. Ok, la oss ta en beinvei. Boing! Å, så vakkert. Vi har ordnet et gigantisk område for det her da. Ja. Ring han som pratet om at alt var firkantet og vis han det der. Oh yes. Vet ikke, eller vet ikke, har jeg han på Snap? Jeg er litt usikker. Hvis ikke så har han... vet ikke. Bruker han Discord. Han er ganske gammel, så. Kjempeslemt. Skal vi se? Er det sånn det ser ut? Herlighet. Ja, ja. Greit og best da. Det var det jeg skulle se. Nei. Har han ikke på... Jeg kan sende på Facebook, da. Jeg vet ikke helt. Jeg kan gjøre det. Da må jeg først ta et bilde, da.
Sånn. Så må jeg finne han på Messenger. Tror dere jeg husker hans ekte navn da? Der. Du som klaga på at alt var firkantet. Så håper jeg skrev det til rett person. Ellers kan det bli litt rart. Ja. Er det noe jeg glemte nå, eller kan jeg liksom bare begynne å ploppe ned oransje biter? Vi skulle... Skal vi ha en sånn gangsti over her? Kan vi ha det over havet, tenkte jeg å si? Space is occupied, det var på grunn av det her. Ok, greit. For jeg tenker kanskje gangstien kan være her over. Og så hvis vi noen gang skal ordne liksom en vei over, at det går som bilvei da, at det kommer her. Jeg tror det. Men vi tar og fjerner den. Poink. Det føles alltid litt slemt ut. Å fjerne noe. Asj! Kan flytte den. Sånn. La oss bygge en bru rett over... Prøv å se her. Sånn. Ah! Ok, la oss se. Oh my god. Den er vakker. Jeg tror jeg elsker den. Jeg liker også at den går i oppover bakke. Jeg skulle vel egentlig tatt sti dit, og så sti dit, og så dit, men Gjør det noe? Jeg vet ikke, det plager meg litt. For den del... Ja, jo. Vi fjerner den nå. Ok. Der, cirka. Og så... Poink. Får vi se om det ser... Jeg vet ikke, det ser litt likere ut. Jeg tror ikke det kommer noen båter gjennom her, da. Send det til random gate. Jeg vet ikke helt, altså. Får vi se. nå ligner det på noe mer... Nei, skal vi se. Nå ligner det mer på noe. Det som er så fint med Cities er at du kan tegne veien akkurat som du vil. Men ja, jeg startet som regel firkanter, og så inntil jeg fikk inn litt penger, og kan begynne å designe byen inn i terrenget. Ja. Det var fubar igjen, ja, hei. problemet med det her spillet er at du må ha så mange modder for å kunne gjøre akkurat som du vil. Sånn mod der du kan flytte i forskjellige nodene i veien. Det finnes mods til det her også. Jeg har en del DLC av det der. Det var min onde plan da, at du skulle komme hit. Det var derfor jeg sendte deg melding, selvfølgelig. Så det funket jo greit. Jeg skal prøve å sette i gang litt her nå.
For jeg har ikke lyst til å ha den her bortpå. Jeg vil ha det litt bort ifra befolkningen. Så ja. Og vi har veldig stort behov for, hva det heter? Industri? Eller office, men det har vi ikke tilgjengelig ennå. Så ja. Vi kan for så vidt bruke den. Får vi se hva som skjer. Jeg har også bygd en veldig søt liten bru. Se på den. Jeg digger den. Den er vakker. Kanskje vi skulle ha hatt en liten matbutikk akkurat her, sånn. Sånn at de som liksom faktisk tar seg tid til å liksom busse hit bort, og så gå over til jobben sin. At de får mat når de kommer frem. Det var veldig fint. Jeg vet ikke, jeg synes det går ganske bra økonomisk med byen min nå. For den første streamen jeg streamet det her, så sleit jeg noe inn i granskauen. Kanskje ikke så lurt å ploppe alt på en gang, men vi gjør det. Skal vi se... Skjønte det var noe Shanghai-taktikk på gang når jeg fikk meldingen. Nå blir det strikkhopp muligens der fra brua. Jeg vet ikke, jeg lurer på om det brua kanskje er litt for lav for å gjøre noe strikkhopp da, men jeg tror vi blir drukten en god del folk hvis vi skulle ha gjort det. Men vi får se. Oi, shit, her bygger de allerede. Og jeg får det ikke med meg engang. Det er ille, altså. Se på her. Det er veldig sånn tilfredsstillende å se at ting bare popper opp og bygger og kommer frem og sånn da. Det må jeg si. Jeg liker det veldig godt. Skal vi se. Skal vi ploppe ned en butikk her? Litt sånn rollespillelementer må man ha. For da etter hvert kan vi begynne å fjerne det her. Ikke at vi har noe hastverk, men ja. Jeg vet ikke. Det går ennå ikke folk på den lange stien min. Men. Det er lov å teste ut litt. Ikke det? Ja, det var Tedro som mente at jeg skulle sende bildet til deg, Føbar. Si at du klager på at alt jeg bygde var firkant. De er ganske firkantet, da. Ja. Ganske. Men det er så enkelt å gjøre det på den måten når man først begynner. Åh, oh shit, vi har kanskje ikke ordnet vann videre bort igjennom her, nei. Sant det? Men det regner jo. Kan dere ikke bare bruke det? Det har vært så mye enklere. Jeg vet ikke helt. Jeg gjør det bare sånn. Åh, så blir det en sånn liten plass hvor det ikke er. Det er irriterende, ass. Sånn. Tror dere det er noen som blir å klage her bort på etter hvert? Helt sikkert. Sånn da. Jeg skal banne på at med min lykke, tenkte jeg å si, min flaks, så kommer det til å være en bygning her etter hvert som blir å klage på vannet. Bare så det er sagt. Ok, strøm går greit med. Men jeg skulle se på... trafikk. Hvor den er han da, tror jeg. Jeg lurer på om det var senest der, vet du. Ja, her ser jeg hva som er ille. Det er vel egentlig det jeg vet. På sett og vis. Den her veien er mange som kjører gjennom. Her er det mye. Så jeg vet ikke helt. Her er det vel... Alle bussene mine kjører vel gjennom akkurat det er sånn. Så... Ja. Det blir... Jeg gleder meg litt til når vi får... hva det heter? Metro. Det er ikke så lenge til. Men akkurat nå går vi minus av en eller annen grunn. Hva dere er misfornøyde med? Kan dere tweete meg og fortelle? Toads! Jeg tror ikke det er som er problemet.
Mer industri, det har vi jo fiksa nå da. Hooray for the mayor! What a great city! Så koselig da. Jeg vet ikke, det er rundkjøringen min ser fryktelig ut. Men det er noe sånn. Har nesten 90 modder. Oda, faktisk. Så flott. Jeg liker ikke måten veiene ser ut når det regner da. De ser ut som det som bare er hvite strek. Når jeg zoomer inn på dem, så er det litt likere. Det er litt mer sånn logisk, sant, at det er litt sånn gjenskinn her. Men når liksom hele det veien her er hvit. Jeg vet ikke helt. Skal vi se om det går noen over brua våre? Hvorfor ser jeg strømgreia her bortpå? Oh! Har lynet slått ned og fødst av den? Hvorfor får jeg ikke lov til å trykke på den? Jeg tror i alle fall det. Sånn. Det har jeg aldri sett før, faktisk. Nå er det folk som klager på vann, ja. Er det på grunn av strømmen? Vil jeg tro. Der, ja. De klager også. Vi ser. Vi skulle egentlig se på brua. Om det er noen som bruker den. Ser egentlig ikke sånn ut. Ordner vi ikke sti opp hele veien her? Rimelig sikker på at vi gjorde det, altså. Wow. Og kanskje når jeg sletter den at jeg trøkte feil på det, eller annet vis. Det finnes en nydelig mod for de veiene i regnet. Oh my god. Det har vært supert. Kanskje jeg må prøve å få tak i noen mods. Hvis det er mulig. Når var det jeg begynte å streame, egentlig? Jeg begynte å få ondt i halsen allerede, liksom. 2 timer. Slo det ned i noe igjen. Var det her sånn? Nei, der var det åpent fra før. New building! Sant det? Skal vi ordne? Jeg vet ikke hva det slo ned. Vel, jeg tror uansett at jeg skjønner at den har lyst til at vi skal ta det her, men jeg tenker ærlig talt at det kanskje er søppeldynge greia som er litt problematisk her. For vi har ikke nok capacity. Spørsmålet er, skal vi ordne en, for vi har 2 recycling centers. Og den har en del capacity. Det jeg venter på er jo den her. Og det er ikke så lenge igjen, men vi kan ordne enda en sånn. Bare inntil videre, tenker jeg. Blir det noe liker? Sikkert ikke. Jo da. Egentlig ikke. Det ser ikke ut som den hadde noe å gjøre med saken. Ok. Her også, vet du. New bygging. Og de her vil ha... Alle de trenger mer folk.
det er ikke helt bra. Skal vi bygge mer folk, tenkte jeg å si? Hva er den lyden? Det var et fly! Jetplane! Kult. Jeg trodde det var en UFO. Du må sette den på andre siden. Hva jeg må sette på andre siden? På den her siden? Jeg vet ikke. Jeg pauser til jeg vet hva jeg har gjort gærlig. Vil du ha linka til de veimodene? Ja, takk. Det er bare å sende meg på Facebook. Jeg vet ikke, du er vel for gammel for liksom, Discord og sånn. Er du ikke det, Fubar? Åja. Og jeg som dør på litt, jeg tror de klager på søpplet. Tingen er at det ser ikke ut som søppeldinga gjør noe med capacityen. Det ser ikke sånn ut, fordi at den forandrer seg nå ikke, den her i alle fall. Men jeg vet ikke. Skal vi bygge litt mer veier, få til litt mer folk? Kanskje? Da må vi ødelegge stien vår litt. Den flotte, flotte stien. Hvilken type vei er det her da? Er den... Alt er liksom flere veis kjørt, men det er ikke den heller. Er det bare en sånn? Det ser sånn ut. Det... Ja. Jeg vet ikke helt hvor bra det er, men... Det får du også, hva? Vet ikke helt om det er leia at min er så veldig bra akkurat, men... Vi fortsetter i samme stil. Skal vi se? Det var litt ekkelt å se. Nei. På grunn av at veien er liksom... den på? Den er på. Her da. Da er det litt imellom. But why? Fordi at de her liner ikke helt opp. Søren. Ok, da får det bli litt av gleppa da. Uff, jeg får ondt. Bare av å se på det, liksom. Uff. Og så putter vi på en sti. Her sånn. Jeg er en sånn skitstøvel som har lyst til at folkene mine skal gå mest mulig her, så. Jeg vet det er ondskapsfullt. Og så... Jeg ville egentlig ha en litt bråere sving. Sure. Det der så bra ut. Bruker du faktisk Discord, Fubar? Jeg er sjokkert. Og litt stolt over deg. Men ja. Lasse permittert ifra arbeid. Hipp hurra, ser jeg bare. Har jeg noen butikker der også? Ja da, jeg skal ha inn mer butikker. Jeg ser, de har litt behov for det, så.
har fått link. Tusen takk. Jeg ser jeg har fått masse varsel på Discord, så det er vel deg da. Vil jeg tro. Skal vi se... Vi kan for så vidt ta hele... Sånn. Nå er den døren. Og nå blir jeg sikkert masse klager på vann og alt mulig rart her. Mistenker jeg. Men der får vi se på nå. Se her, ja. Det var ikke mye vann til folket. Litt sånn. Sånn. Tror ikke noen kommer til å klage her, for her er det en sti. Her er det bare en liten sprekke, så det går jo sikkert greit. Her kunne jeg lage en sti som var litt mer på skjeva, egentlig, da. Og gjort det liksom litt fint, men... Jeg glemte litt av at det var en mulighet. Nei, det var en sånn billig sti, da. Sant det? Du ville ikke det, nei. Skal vi se hvis vi gjør sånn, da? Jeg tviler enda på at de kommer til å ta stien noensinne. Men det er mitt lille eksperiment. For å få henne i en butikk, så Lasse kan få jobb. Ja, Lasse, han kan få jobb på... Den her. Tasty Noodles. Eller Go Nuts Donuts, de deler vest bygning, ser det ut sånn? Eller er det, her er noe Big Bite-skilt. Kanskje et sånn mini-kjøpesenter, eller noe sånt? Mini-matsenter. Oh, her er det en unicorn på da. Det passer jo bra til Lasse. Ser vi? Parka. Sant det, Tedro. Det er jo en ting i det spillet her. Har jeg noen parker? Jeg har en park! Herregud! Kjempebra! Skal vi ha en playground, kanskje? Vi kan plassere den att med det stien. Og der må jeg fjerne. Ja, vi plasserer den da der. Sånn. Nå må folk bli superfornøyd. Hva er det her for noe? Botanical Garden. Hørtes fint ut. Det tok alt for stor plass da. Vi må bare ha en sånn liten. Hvis vi ikke trenger å liksom kaste ut så mye folk. Hva er det her for noe? Floating Café. Oh my god. Den er lengt til da. Men den så skitkul ut. Plazas. Er folk liksom... Blir folk glad hvis vi har plazas da? Det ser ikke ut som det... Åh, det skal være plass, ikke? Der! Oh my god! Nå må noen folk være fornøyd. Tre parker, liksom. Ja, det her er jo ikke akkurat en park, da, men... Likevel. Skal vi prøve å finne igjen... For jeg hadde et sånn lite hus her når vi begynte. Husker dere det? Det var et sånn pittelite hus. Hva er det her? Her er Sigurd. Sigurnius Villa. En busstopp redd utfør. Det må være et historisk bygning da. Men det var ikke det huset jeg tenkte på, for det var Sigurd sitt. Men jeg hadde jo et hus her, som var sånn knøtt lite.
husker det som at det liksom var på hjørnet her, sånn. Her Emma Le Superfis sitt hus. Da vi funnet hennes hus. Det jo fint. Jeg tror ikke jeg hadde rettet meg. Nei, jeg vet ikke. Kanskje det borte. Kanskje det egentlig skal være her. Jeg er litt usikker. Jeg husker ikke helt hvor det var, kanskje. Jeg husker det som at det liksom var på hjørnet her, sånn en plass, men det kanskje var her. Kanskje det ble slettet natt. Nei, den her var jo fra før av. Jeg vet ikke helt. Det her kommer til å plage meg. Ja, vi fant Emma sitt hus da. Så ja. ja, takk for at du kom, Fubar. Jeg vil sikkert ha flere mods etter hvert. Og sikkert hjelp til å eventuelt legge dem inn også. Fordi at jeg er en noob uten like. Men kos deg med spillingen. Har du ikke sett de rosa båtene mine da? De er fantastiske. Se på den. Å, så fin. Jeg liker rosa båter. Søppelproblem. Å ja, det er dem. Dem. Malcolm? Malcolm? Hvordan? Er det meg? Malcolm? Jeg vet ikke. Jeg tror det er sånn. Malcolm i midten kaller vi det huset her. For det er liksom mett inn i alt, så. Hvorfor ikke? Hvordan går det her bortpå da? Oh my god, de trenger ennå folk. Vi satser på at det ordner seg. Skriv den enkle forklaringen på Discord til meg. Ok. Tror du så huset mitt? Tedro? Her kanskje? Hilde Stærkasse! Jeg fant det. Det skal være et historisk. Jeg skulle ha gjort det til historisk med en gang det ble bygd, for det var mye finere når det først ble bygd. Så ja. Bussrute hit bort. Det har vært lurt. Det kan vi egentlig gjøre med en gang. Nå må jeg tenke. Den forbinder som det andre begynner. Det er ikke her da. Create new line. Vi trenger liksom ikke å stoppe før vi kommer hit. Og så dit. Og så... Oh, det kommer til å bli litt problematisk, for da må vi eventuelt ta en sånn... Eller så kan vi gjøre sånn. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Nei, hvordan skal vi få med alt da? Jeg tror vi må bare gjøre det sånn. Altså sånn. Og så videre her borte. Og der. Og så der. Og så der. Og så... hvor er vi begynt? Complete line. Complete rot, mer sånn. Men... den kan være svart. Ja. Jeg tror det er greit. Så
Svart har hatt null passasjerer. Har vi noen turister i byen? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Ser ut som de... Åja, oh, ok. Jeg tenkte å si, ser ut som de har ordnet det her nå, for det ser ut som det bare er en... Et hus som trenger flere folk, og så kikker jeg og bare... He. Ok. Men... Er det fordi at folkene mine er for smart, liksom? Nei. Det er bare at det er available jobs... Men vi har jo teknisk sett nok folk, da. Men det kommer vel mer folk etter hvert? Skulle man tro? Vi må kanskje ha mer butikker og sånn, da. Vi kan ha butikker her, da. Jeg tror det. Det er greit. Oi. Den skal ikke åpne. Den. Her kan vi nå ha en butikk. Skulle vi hatt en butikk her? Det er sånn her belønning for at folk tar og går. Jeg tviler sterkt på at det blir hjelp. Jeg tviler på at den her... Jeg vet ikke. Tror om den her butikken får så mye fortjenest. Er det galt? Den var veldig søt, da. Skal vi gjøre sånn at den er historisk, så den ikke forandrer seg? Oh, fudge. Hvordan får vi folk hit? Er det noen som har noen ideer? Lang busstur, da. Ja. Det er veldig lang. Legg inn noen shoppingmuligheter. Var det her bortpå du tenkte på? For jeg tror ikke det er noe vits med shopping her, liksom. Jeg er litt usikker. Det vi kan gjøre er å fjerne noen herifra. Og begynne å liksom rydde bort. Få dem over hit. Så vi gjør sånn, for eksempel. Og så bare boing, boing, boing. Ok, de forsvinner seg selv da. Vil jeg hjelpe dem litt da? Det er jo plutselig noen arbeidere som kanskje vil hit bort i stedet. Lage bro over. Det har kanskje vært en idé. Den her er enveis kjørt da. Men vi kan jo ordne en bru over... Nei, det går ikke. Fordi at den er også enveis... Eller jo, det går for så vidt. For da kan de kjøre... Da må de kjøre denne veien. Altså over. Når de skal hjem. Vet ikke helt. Men vi kan lage... Er det en sånn vei? Nei. Er det en sånn vei? Ja. Det var det strømlinja, men det kan vi nå fikse. Ok, sånn veldig fancy bru, da. Men, ja. Vi kan jo eventuelt lage en vei sånn. Vi gjør det. Og så må vi se på det med strøm. Det er egentlig greit. Trenger vi egentlig det her? Trykke det.
Jeg tror de bare var her før tidligere, når vi var helt nye, liksom. Sånn, samme med de her, de trenger ikke å gå helt herifra. De kan være greie å ha, sånn. Samme med linja her, det er jo helt... Jeg tror i begynnelsen så misforstod jeg litt hvordan strømmen måtte være. Sånn. Det ble litt mer ryddig i alle fall. Hvorfor fikk den en sånn bru... fancy bruting og ikke den? Det var rart. Jeg prøver å lese navnet til den siste som kom inn. Crazy Ninja Gamer. Jeg vet ikke hvorfor jeg plagde sånn med navnet ditt. Sikkert for at jeg er litt mindre smart. Jeg vet ikke helt. Velkommen skal du ha. Det går bare bra her. Jeg driver og ordner en fantastisk, flott, vakker by. Her hvor det nå er masse brunt på bakken, hjelper det hvis jeg plasserer tre og sånn her? Tree with leaves. Oh, wow. Ok, de hjelper ikke så mye. Hvordan får man liksom bort det brune? De klager på vann. Uff da. Se her. På det lille. Hvorfor er det tre små hus på rappen her? Hvem vet. Sånn. Det så litt søtt ut da. Vi kan la dem være sånn, kan vi ikke det? De var litt cute. For de blir oppgradert, eller det er bare at de blir ikke å forandre liksom, hvordan de ser ut. Og det synes jeg kan være litt fint. For noen av de første husene, sånn som det her, det ser litt sånn morsomt ut. Og da liker jeg liksom å beholde dem. Men det var ikke så mange sånn veldig interessante hus her da. Jeg ble bygd et sånn lykken som det der. Det er ikke så mange av dem liksom. Litt lengdeforskjell på brøen. Det er sikkert derfor, vil jeg tro. Så ja, vi har kommet en god del lengre da. Det var det området her da, hvordan man liksom... Det forsvinner kanskje etter ti, rett og slett. Her ser det ut noe som at de har fått arbeidere. Så det hjelper sikkert med det veien her da. Det kommer både... Det kommer ikke så mye herifra, en og annen bil. Og så her kommer det noe. Egentlig kunne jeg jo bussen ha kjørt her i stedet da. I stedet for å kjøre rundt. Skal vi fikse det? Jeg vet ikke hvordan vi kan... Vent. Den er automatisk ordnet. Sånn at den kjører der den skal kjøre. Ser dere det? Sikkert for at jeg ikke har plassert noe å stoppe. Her borte, sant? Smart. Very smart. Jeg vet ikke, jeg skulle hjelpe deg å plassere liksom, parka her. Sikkert ikke.
For vi har vann her bort på. Så trenger vi veier. Jeg husker aldri hvordan veier. Oi, shit! Vi er en stor by. Så fint! Vi har offices og styr og stell. Det liker jeg. Blimp pathways. Jeg har ikke brukt blimpa nå, så er det. University er jo deilig. Metro! Og incinerating greia. Skal vi ha liksom en sånn søppelting her bortpå? Tenkte jeg å si. Ligger den på søppel, eller geothermal? Jeg har ikke bladd videre her, så har jeg ikke lagt merke til den. Det er litt sånn upraktisk da, med den bøyen her, egentlig. Men vi kan... Eller så kan vi ha søppelgreia her borti. Ja. Det må noe hjelpe litt på det her. Ja, ja. Se her. Det har vært bedre i alle fall. Og så... Metro. Jeg elsker metroa. For den går under bakken. Det er så snedig. Her er det et busstopp. Men det er out of... Jeg har bygd veien et hakk for nært. Fortsetter du sånn, så er snart hele byen historisk. Kanskje. Muligens. Skal vi ha en metro? Men da må vi ta og fjerne noen til søtehusene her. Det vil jeg ikke. Vi kan ha en her. Det er sånn. Må jeg tenke. Fordi her blir liksom bykjernen, da, tenker jeg. Kan metroen fære under vann, tror jeg? Litt usikker. Hvor neste, liksom... Jeg tror kanskje her borte har vært lurt. Eller så kan vi ha en helt her bortpå. Og så en over på andre skyer, for eksempel. Og vi kan jo for så vidt putte på flere etter hvert. Vi trenger ikke å bestemme alt i dag. Sånn. Poink. Og så tunnel. Her er tingen at vi kan jo sette den på skjeva sånn. Men i og med at her blir det en slags sånn bykjerne, så tenker jeg kanskje... Hvis jeg har den sånn. Sånn cirka. Og så sånn. Sånn. Oh my god.
Det er vanskelig å veste om den funker da, for vi ser den jo ikke, men... Kanskje? Er det noen som går inn? Den ser litt skummel ut da, det liksom bare et høl i bakken. Men den bygger seg et nytt hus. En liten parasoll på utsida. Så søtt. Det blå huset her var fint da. herregud. Jeg tror dere har rett. Eller Tedro har rett. Se på det lille huset her. Det var søtt. Det her var vel... Nei, det var ikke allerede. Det var et annet hus her da jeg gjorde... Her, det gjorde jeg historisk. For det var så søtt. Ja, vi kan jo for så vidt se her da om folk bruker metron. Vi har null passasjerer, men det er kanskje ikke så rart, for det, vi har nettopp laget det, liksom. Og den trenger liksom ikke å være grønn, den kan være rød, for eksempel. Litt sånn mørkerød, siden den er under bakken. Det høres greit ut. Passasjerer. Har vi noen av dem? Åh, oh, shit, vi må bygge office, ja, senter. Å, gode noen. Skal vi bygge office langs her, sånn? Jeg tror det. Sånn. Ja. De klager på søppelmannen. Japp. De gjør nok det. Men det går bra. Søppelmannen klager nok på dem også. Skal vi se... Søppel. Ja. Spørsmålet er om vi trenger enda... Oh. Dere så ikke det, forresten. Dere ser... Jeg ser heller ikke det her. Hvorfor får jeg ikke lov til å... Ok, greit. Sånn. Det vil sikkert gjøre folk litt happyere. La oss se. Søppel, nå den på gult. Fire, den stig. Trenger vi enda en sånn turmoil? Kanskje? Jeg vet ikke helt. For hva er det? De her må vi vel tømme før vi kan flytte. Coal? Åh, vi har faktisk en kull. Det visste jeg ikke. Skal vi se. Jeg tror det er akkurat ikke plass til to på siden her. Så det er jo litt irriterende. Slope to steep. Gjør noe med saken da. Så de kan stå her borti. Nei, følg shit. De kan stå der de står akkurat nå. Men nå... Nå er søpla ganske grei, vil jeg tro. Vil jeg si. Er det mulig å få større eller flere busser på rutene? I hvert fall mange som venter noen gang. Det går an å ordne rute som bare er på dagtid, for eksempel. Så det er vel egentlig det jeg skulle ha gjort. Oh, crime rate is high. Men det kan vi fikse. La oss se.
Det der evigvarende spørsmålet om hvor skal vi kjære den hen? Her sånn egentlig... Her sånn? Jeg vet ikke helt. Jeg tror det. Tror det er greit. Vi har også modern technology. Vi har også fått kunst. Men vi har også universitet. Det vil jeg ha. Er den for stor? Nei, ok, greit. Jeg prøver bare å se hvor det blir mest, liksom... fly. Mest grønne veier. Vi bør vel liksom ploppe den jeg er mett i noe, men... Jeg føler vi krønsjer så masse hus! Her er det mye... Her sånn. Så satser vi på at det ikke var noe historiske bygg som gikk tapt. De var til og med glad her bort på det, sånn. Kan vi se? Nå kan vi sjekke. 36 passasjerer. Skal vi... Spørsmålet er hvor de står og venter liksom mest. Står det her også? Det står ikke hvor de venter, men det er den oransje venter det mye på. Eller er det mange som bruker i alle fall? Men den er jo også egentlig alt for lang. Men her oppe er et sånn knutepunkt når det kommer til buss. Ja, det var en stein. Jeg trodde det var en ødelagt bil. For her er det et busstopp, og her er det et busstopp. Så vi bare speeder opp litt. Se litt. Nå er det jo selvfølgelig natt, da. Men ja. 4% må ha lader nå. Du får sette i laderen. Jeg tror det er lurt. Jeg trenger egentlig ikke å... Ja. Sette og se på det her nå, da. Men, oi, der kom det en god del folk av bussen. Oi. De bygde om. Det er noe nytt. Vel, det er jo bra. Oi da, her kommer en hel haug med busser. De kommer liksom samtidig, de bussene. Ja, ok. Det er ikke så mye å se på nå når det er kveld. Vi får se når det er dag. Vi trenger mer plass å bo, tenkte jeg å si. Skal vi fjerne stien vår? Det var veldig trist at absolutt ingen ville gå på den lange, lange stien min. Det var veldig trist. Det var ikke rett vei. Har jeg bare ordnet sånne her type veier? Det vet jeg ikke helt om jeg liker. Jeg føler liksom jeg skulle hatt bedre veier, men... Den også. Det rundkjøringen her, jeg tenkte liksom jeg skulle ha en vei som går pjong og en pjong, men jeg tror det blir for mye kaos. Vi kan ha en vei, en sånn her type vei som går.
Er det en sånn four lane? Det er det. Sånn. Jeg liker ikke at det er andre farger på dem da. Fryktelig irriterende seg egentlig. Noe sånn. Og så er spørsmålet hvordan vi skal bygge videre. Hum. Jeg føler jeg må i alle fall holde på til vi har rundt 3 timer. Tror dere ikke det? Vi kan liksom... ta en vei som går opp sånn. Sånn. Ser det der ut? Tja, det gjør det vel. Så har vi en vei som går sånn. Vi kan liksom begynne med de plassene vi allerede har, tenker jeg. Denne her vil jeg ha litt bøy på. Skal den gå helt dit? Den må nesten da, tenker jeg. Sånn. For da kan vi kjøre på med litt sånn high density resident ting-tang. Så må vi fikkert. Vi må sikkert fikse vann og styr og stell. Så der, den kan vi også fikse. Og så tar vi mer offices her bortpå. Og så må vi sjekke vann. Vi må ha vann. Levandes vann. Leva uten vann går ikke an. Hvorfor gikk ikke det, hvis da? Er det for skarp en vinkel, kanskje? Sånn. Så får vi sette i gang. Se hva som skjer. Se. Skal bare sjekke. Ja, har jeg fått noe med meg lenge? Så bra. Oh. Vi har en traktor på veien vår. Hva vi skal kalle traktoren? Vi kommer sikkert ikke til å se den igjen. Men hvis vi gjør det, så har det vært søtt om vi har kjent den igjen. Vet ikke. Den er rød, liten, søt. Rockfield eier den. Den har ingenting i lasta si. Så det er jo fint. Kommer dere med noen ideer? Eller skal jeg bare kalle den for Nightbot? For det er det eneste. Den lille røde traktoren. Den lille røde. Den lille røde traktoren. Og ikke noe D i rød, for det er teit med stumme bokstaver og greier. Skal vi se da? Oi, her skjer det ting. Det kommer politiet da.
Det var ikke jeg. Mr. Politi. Å, oh, her kommer. Det er den lille røde. Det er den lille røde traktoren. Åh. Oh. Så koselig. Se her, nå må det nå. De må nå bli fornøyd. De er sur. Jeg har fått titt bur nå med dem. Er det noen av bygningene her som det røde huset var fint da? Jeg må. Ellers. Det her lille røde var litt søtt. Men, ja. Jeg er mer glad i sånne her innmannsboliger enn sånn her type ting. Men, vi får plass til mye, mye mer folk når vi har sånne her type bygg. Så hvorfor ikke? De trengte tydeligvis mer folk. Jeg følte ikke helt med at vi trengte mer folk. Men nå begynner det å rose ned. Så jeg tenker, skal vi ha et kommersielt område her, kanskje? Litt sånn kjøpe, der. High density commercial zone. For at nå har vi litt kontorer, vi har litt boplasser. Her. Ja, jeg tenker det. Oi da. La oss... Oi, nei. Fudge. Jeg er trøkt feil. Var det noe bøy på den der, egentlig? Jeg ville ha litt mer bøy, liksom. Nei, ja. Det var bra nok. Jeg prøver å gjøre Fubar stolt over meg, men det er så praktisk å ha ting firkantet, for at da vil det liksom gå opp i opp, da. Det er litt det. Du får brukt mesteparten av plassen og sånne ting. Slope too steep. Tull. Space already occupied. Hvorfor er du på denne måten? Sånn blir for stort, liksom, men sånn... Ja, bra nok. Skal vi se... hva var det du sa? Jeg vet ikke helt, blod ut. Den lille røde traktoren, og så... Oh! Bludud hadde kommet med et forslag før. Rød tass. Beklager, det så jeg ikke. Kan si jeg er blind. Men vi har en traktor her. Rød tass. Sånn. Sannes joyful så rødt, ass. ja, men da har vi en rødt, ass, også. Her kommer det en rød nå. Den heter bare traktor. Jeg hadde et håp om at det var en lille rød traktor. Men ja, det går bra.
Skal vi se vann. Vi begynner sånn. Går litt sånn. Litt sånn. Så litt. Jeg elsker å lage sånne stygge vannledninger. Så kan dere rive ut håret deres, liksom, når dere ser det. Det er jo fantastisk. Oi da. Du blir sånn uansett, du, ja. Ok, greit. Da gjør vi bare sånn, da. Det var akkurat det du ville. Oi, ja, vi prøver. Jeg vet ikke om vi skulle ha noen stier her, da. Jeg tenkte ikke på å ha sti videre gjennom her. Det skulle jeg jo ha hatt. Men her, hvis vi fjerner den. Kan vi ha en sti der i alle fall? Sånn. Og så en sti sånn. Sånn, så litt rart ut. Men ok. Sånn sti sånn. Og sånn sti. Her borti. Sånn. Vakkert. Kjempefint. Skal vi sette opp en sti her da? Kan vi det? Ja, vi må fjerne en, da. Noe sånn? Hva er den pipelyden? I alle dager. Har vi nok sewage treatment må vi også fikse snart. Elektrisitet trenger vi også mer snart. La oss putte inn en sånn her enn i alle fall. Å gud, jeg får alt for langt. Sånn. Der. Jeg skal bare se at den hopper opp. Ja, den har allerede hoppet opp, tror jeg. Her. Vet ikke, er det vits i å ha liksom en medisinsk klinikk liksom, borti her sånn? Kanskje? Har vi? Vi har en. Vi skulle hatt krematorium. Det har vi ikke tilgang til ennå. Community pool. Det har sikkert vært gøy. Er det et sånn uteareal eller inn... Jeg tror det er ute, altså. Skal vi putte... Putte her, kanskje? Tror det kan være greit. Nå har vi bare 30.000 igjen. Skal vi sette opp en park? Bare for å blakke oss selv litt mer. Det var den her. Karusellpark, det hørtes koselig ut. Her kunne vi ha hatt den. Men jeg vet ikke helt. Her? Der?
putte den der. Sånn. Det ser jo ganske greit ut. Vi skulle ha en sti her. Kanskje... Nei, jeg vet ikke. En vei tror jeg ikke vi skulle ha hatt. Men en sti skulle vi ha hatt der. Sånn. Vakkert. Beautiful... Jeg synes det var vakkert i alle fall. Tror hvis vi bygger en sti... Nei. RF-tass. Hvorfor ikke? Det er jo veldig kult det også, da. Vi har rundet 3 timer. Det vi kan gjøre før vi slutter... frem til dit... Sånn. Nå må jeg se. For her. Sånn, og så blir det her området hvor vi selger ting, eller sånn. Jeg tenker det høres greit ut. Sterling Heights, det passer jo bra. Og så her har vi da det tjukke... gryta av en bly faktisk en by, og den blir å strekke seg hit opp igjennom meg. Her er liksom ja sånn, og her blir det også et eget sånn distrikt da. Jeg er veldig stødig på hendene, jeg lover. Aspen Park. Ja. Sånn. Ser det her vakkert ut, så er det ikke her. Her må vi rydde opp etter hvert. For at det blir fint. Hva er det? Hva er det? Salomonsen sitt kjøkken har ikke noe mer plass. Hva gjør man med dem da? For vi kan liksom empty til andre facility, men det er jo ikke noe vits i. Vet ikke helt, faktisk. Jeg vet ikke, men det er sikkert en eller annen måte vi kan fikse det på. Enten via de her tingene, eller noe sånt. Applegate Heights. Skal vi se. Sterling Heights. Skal vi se på policies her. Det var vel egentlig ikke noe sånn... Jeg vil ikke ban pets, liksom. Jo, fly! Jet plane! Knut! Knut Airline. Vi prøver. Hallo Dino, velkommen tilbake. Hvor Knut Airline er på vei han? Den fer opp igjennom der. Ok. For vi kan også ordne policies for hele byen. Men jeg er litt usikker hvordan man gjør det. Så, her er den tingen jeg leter etter på den andre byen min da, vel å merke. Fertilines, forest, oil. Vi har olje her nede på. Ore.
Circle of Ore her oppe, tror jeg. Ellers var det ikke noe veldig mye. Nei, jeg vet ikke. Vi har mest hav. Skal vi se på cinematics? Om jeg har spilt Pokémon? Nei, det har jeg faktisk ikke. Faktisk, når jeg vokst opp, så visste jeg ikke at Pokémon var et spill. Eneste Pokémon-greia jeg visste var den her TV-serien. Og jeg hatet den. Den var fryktelig. Rett og slett. Så jeg har egentlig aldri spilt Pokémon. Men jeg har sett litt på det senere årene da. Det ser jo veldig morsomt ut. Kjører dem om kapp, eller hva de holder på med? Vet ikke. Det ser veldig trasig ut når det regner, liksom. Men det går bra. Det ser så trist ut. Oh, der er politiet. Må springe og gjemme dere. Her er nye områder, da. Det er jo fint. Så ja. Jeg vil si vi har gjort en del her, da. Og det ser jo ikke helt firkantet ut lenger. Det er enda ganske firkantet. For å være ærlig. Men vi trenger mer grønne hus. Har vi noe mer plass til det akkurat nå? Vi kan ta det langs liksom den her. Om det er det lureste, det vet jeg ikke. Men vi gjør det. Sånn. Men ja. Jeg skal ta og lager på smøla. For det her er den bedre versjonen til smøla. Deilig med sånn regnlyd. Hei Sigurd! Velkommen skal du ha. Du er veldig godt ute, tenkte å si. Hva heter det flyprogrammet som fløy rundt med et gammelt propellfly og konkurrerte med SAS? Jeg tror det var samme skuespillerne som i Brødrene Dal. Det vet jeg ikke helt, faktisk. Jeg er veldig usikker. Kjem ikke på. Men ja, Dino sier jeg har spilt snart. Jeg har spilt nesten alle Pokémon-spillene, og til og med trading card games. Jeg hadde faktisk noen av de Pokémon-kortene da. For jeg var på besøk til en gutt, og så, ja, vi kjente ikke hverandre så veldig godt. Og vi hadde ikke så veldig mye å gjøre. Men så sa han, du, skal vi spille et spill? Og jeg bare, ok. Og jeg bare, ja, jeg har kjempe masse Pokémon-kort. Så det vi kan gjøre er at jeg står i trappa, og så kaster jeg ned masse Pokémon-kort, og de kortene du fanger, de får du. Og jeg bare, er du sikker på det? Og han bare, ja. Så jeg fanget jo halve kortstokken da. Så jeg fikk veldig masse Pokémon-kort på den korte tida. Det som er litt trist er at jeg faktisk har kastet alle Pokémon-kortene for lenge siden. Jeg tror de har vært verdt bittelitt i alle fall. Hvis jeg har beholdt dem. Den også. KLM heter. Det er flyprogrammet altså. KLM. Skal jeg prøve å google? KLM. KLM fly. Men det er jo et faktisk flyselskap. Jeg vet ikke om det var det. Men det samme fra Brødrene Dal.
KLM Humortrio. KLM en norsk humortrio bestående av komikerne Trond Kirkevåg, Knut Lystad og Lars Mjøen. Det litt trist at det bare kjent igjen navnet på en Trond Kirkevåg. Men den også. Så det var den gruppa da, rett og slett, som heter det. Det var et humorprogram, men det var et klipp med fly. Ok. Skal vi se. Brødrene Dal. KLM i Montrux. De lagde sin egen spillefilm. De heter noe helt annet. Handlingen spinner rundt Dracula og en... Og er en crazy comedy. Hva er en crazy comedy? Et mangfold av norske kjendiser medvirket i filmen. Ok, jeg har aldri hørt om den. Noe helt annet. Eller KLM-programmet det samme som i Brødrene Dal. Ja. Hæ? Den er inspirert av den vampyrfilmen da, inspirert av Monty Python. Ok, kult. Da har jeg lært noe nytt i dag. KLM. Brødrene Dal var episk da, husker jeg, når jeg var lite. Herlighet, det var bra. God natt, Sadness Joyful. Takk for streamen. Koselig å se deg og igjen. Selv om du ikke streamer, men jeg streamer. så ja, jeg vet ikke helt. Vi vet jo ikke helt hva fremtiden bringer nå da, med tanke på alt som foregår. Så det kan hende at jeg streamer litt ekstra de neste ukene, uten spørsmål som skjer og sånn der. Om jeg har sett skremmeren, jeg har sett noe av det, men jeg synes ikke det var så artig, egentlig. Det var ikke helt min type humor, kan man vel si. Ja. Så ja, vi snakkes, Bluetooth. Vi snakkes. Andre plasser. Så ja. Jeg trodde jeg klarte å kvele et gjesp, og så kom det et nytt gjesp. Så det er jo fint. Nå føles ansiktet meg så tomt ut, når jeg har sett på meg selv med briller så lenge. Så ser plutselig øynene mine så små ut når jeg tar av meg brillene. Det er sånn her jeg egentlig ser ut da. Men så, når jeg tar på meg brillene... Det ble alt uklart. Neida. Det er rart, dette her. Innimellom når jeg skal gå og legge meg og lukke igjen øynene, så ser jeg liksom kanten på brillene. Selv om jeg liksom har tatt dem av og har igjen øynene. Så liksom, av og til så må jeg bare kjenne at jeg ikke har på meg brillene når jeg ligger. Så ja. Om jeg er nissemor i julereisen? Ja, jeg er nissemor. Jeg husker ikke lenger om jeg... husker ikke om jeg ordnet noe spesiell stemme på, eller noe sånt. Jeg vet ikke helt. Hvis du, Tedro, søker på KLM... på Wikipedia så kommer det opp KLM humorgruppe. Humortrio. Hvis du søker på KLM humortrio, eller bare humor, så dukker de opp. Og da, der er det også en liste over hva de har gjort og sånn der. Så ja. Men ha det bra, Tedro. Ettersom dere drar, så tenker jeg at jeg jo drar. Så jeg plutselig setter alene til slutt. Det var en trist avslutning på streamen. Så ja. Men vi snakkes senere, og takk for dagens stream. Jeg hadde det veldig koselig. Det har vært veldig mange folk innom. Det har vært merkelig. Så ja. God natt.